Dette anlegget har vært forbudt for publikum siden Forsvaret bygde denne her bunkeren på 60-tallet. Men nå har Rennesøy kommune overtatt det og skal leie det ut. Og i dag, og bare i dag, skal folk få lov til å se hvordan det ser ut innvendig. Og her kommer den første båten med publikum, som for første gang skal se hvordan det ser ut på innsiden. Men først må vi skru tida tilbake en time. Da fikk vi en omvisning rundt i hullet, og tro meg, det er store ting. 20 000 kvadratmeter fordelt på to etasjer midt inne i fjellet. Og da er vi halvveis. Det er ikke så film. Og så hør lyd. Woo! Lengden på hallen her, det er akkurat som sitter på kortsiden på Vikingstadion og ser på publikum på andre siden. Det er lengden. Det er seks sånne haller som dette her. De er 165 ganger 11 meter. I tillegg så er det andre ting som gjør at dette er et helt unikt anlegg som ligger rett under bakken. Disse hallene her ble bygd på begynnelsen av 60-tallet og ble lagt for NATO for å huse alt fra sykehus til miner og torpedoer, ammunisjon og så videre. Forsvarets anlegg har betydd mye for Rennesøy. De som jobber hos den største arbeidsgiveren har helt eller delvis vært nødt til å holde tett om hva de gjorde på jobb. Ja, jeg tror det er mange fedre som har klødd i fingrene og fortelle hva som faktisk talt foregikk her borte, men som har hatt et rimelig anstrengt forhold til taushetserklæring og så videre, så dette er en gledens dag. De kunne lett ha spilt inn en sesong av Lost her inne. Anlegget er fullt av minner av en svunnen tid. Disse her dimensjonerte for å kunne holde en middelstor atombombe ut på kaien her. Så det er svære saker. Nødutgangen topper alt, bokstavlig talt. Selv om det bare er en trapp, en lang trapp. Du kan se her at han ikke har brukt så mye denne her nødutgangen, for da bruker du, da holder du, stryker du hånden langt sånn, og da forsvinner denne malingsflasken, så vi får se. Hvordan ser du på toppen? Hør her. Hva er det nummer utløst for noe? Hodne har kostet forsvaret mye. Det ble pusset opp i 1994 for 150 millioner, og deler av anlegget er knapt brukt. Rennesøy kommune overtok det hele for rundt 27 millioner kroner. De store hallene har inneholdt alt fra knappenåler til skipspropeller, og en del krutt. Dette er en av de to svære ammunisjonshallene som er på Hodne. Så her var det lagret vanvittig mange miner, sjøminer. Noe som Forsvaret ikke har igjen i dag. Men denne dagen er for de forvetne på Rennesøy. Båtlast på båtlast ankommer for å få en guidet tur. Men hva vil de egentlig se? Egentlig fjellhaller. Det er ikke så mye inni de, vil jeg tro. Nei. Men hvorfor er du så forvetne på hva som skjer inni det? Det er kjekt å se. Det er ikke så at det har jo aldri vært åpent før for oss publikum, så det er kjekt når vi først får sjansen til å se hva det er. Det har jo vært avlåst her alltid. Så det er jo den eneste sjansen for å se. Og det har jo gått sikkert masse rykter om hva som har vært inne her før. Ja, det var jo at det var hule her, og ubåtene gikk inn i fjellet her. Og lastet og losset ammunisjon. Hva tenkte dere om det mens dere jobbet her? Nei, vi lo jo litt av det og prøvde å fortelle at det ikke var sant, men det var ingen som trodde på oss, for alt det andre var jo så veldig hemmelig her. Det er bare i dag folk får lov til å vandre fritt her inne. Anlegget er leid ut til Smedvik, og de har interessenter som CERN på blokken. Du vet, de som krasjer protoner under bakken i Schweiz. Hva synes du om det som du har sett nå? Nei, jeg synes det er spennende. Det kunne jo kanskje bevart litt av det som var inne i før da. Så vi kunne fått sett hvordan det var før de solgte hele plassen, holdt det på seg. Ja, det var større enn jeg hadde trodd da. Så var det ubåten? Nei. Hva synes du om å være inne i disse hallene? Veldig spesielt. Hvordan da? For at vi får egentlig ikke lov å være her, for å si det sånn. Kult. Det er nok vanskelig å finne ut veien.
Hvis du kunne gjøre akkurat hva du ville her inne, hva skulle det være? Ha hjemmelegen. Hva tenker du om å stå her inne som har vært så hemmelig i så mange år? Nei, det er utrolig at de holdt det så godt hemmelig. Liksom bare kjørt forbi med båtene og bare sett en liten åpning i fjellet og så. Men hvor lurt er det egentlig å bygge ned Forsvaret som har kostet milliarder og tiår å bygge opp? Aldri mer 9. april var det noen som sa. Jeg synes det er helt utrolig at vi bygger ned så mye. Vi har hverken fartøyer eller noe, men moderne krig er jo sånn. Det koster for mye penger. Vel, det problemet tar vi når det kommer. I dag er det fest.